President, det er bare veldig kort behov for å oppklare noe som jeg tror må være kanskje en misforståelse. Det er ikke slik at Rolls-Royce overhovedet ikke ble varslet om den prosessen som var satt i gang, i den forstand at tjenesten jo fra 13. januar undersøkte saken og da var i kontakt med Bergen Engines, som er eid av Rolls-Royce. Så de var jo klar over at det pågikk et arbeid og at det ble jobbet med dette. Så er det slik at regjeringen meddelte Rolls-Royce en pause 18. mars. Da stoppet all kontakt mellom kjøper og selger, og det fikk vi skriftlig bekreftet fra Rolls-Royce. Jeg vet ikke hvor 12. april og tre måneder kommer inn, men vi pauset 18. mars når vi mente vi hadde godt nok grunnlag for det. Det er jo også en alvorlig beslutning. Senere så stoppet vi det jo som kjent, men fra da var det ikke kontakt mellom partene knyttet til due diligence.